Hei og velkommen tilbake til kanalen. Det har vært en ganske travel høst, men nå har jeg endelig funnet veien hit til Langsua nasjonalpark. Det er første gangen jeg er her, så det skal bli spennende å oppleve det området her. Som jeg sa, det har vært hektisk, så akkurat nå er det faktisk ingen store planer for denne turen. Det er rett og slett å bare komme seg ut i naturen, puste inn den friske lufta og nyte den i mitt eget tempo. Så bli med på denne turen. La oss koble av og se hva slags magi Langsua har å by på. Ja, disse elvene er ikke så lette å krysse vinterstid, eller førvinterstid når de begynner å fryse til. Når det er bra vannføring og fortsatt, og samtidig er det jo is på steiner og sånt noe, så ja, det er faktisk verre å passere elver nå enn det er sommerstid. Så jeg får prøve å gå litt oppover langs elva her og se om det er noe bedre sted å krysse, for her var det litt vanskelig altså. Nå har jeg gått en kilometers tid langs elva her, og den vil ikke la seg passere ennå. Så vanskelig det skulle være. Så nå har jeg liksom gått rett nordover i 1 kilometer i forhold til østover som jeg skulle. Så hvis jeg ikke finner et sted å passere, så får jeg bare legge meg på denne siden av elva. Jeg skulle liksom gjerne prøve å finne en teltplass før det ble helt mørkt. Nå er klokka er nå 2:10, så jeg har ikke mye dagslys igjen. Men jeg har jo egentlig ikke noe destinasjon, men først skal jeg prøve litt til, hvis ikke så finner jeg bare en passende teltplass. Omsider, det var bare 1,5 kilometer oppover elva, og så fant jeg jaggu en bru.
Så det var fint altså. Så da får jeg krysse her nå, og så går jeg bitte litt til, og så finner jeg en leirplass. Noe jeg har gått og begynt å tenke på når jeg snakker om leirplass, så går jeg jo og merker at bakken er ganske hard. Så jeg er litt spent på hvordan det går med teltpluggene. Så det kan kanskje bety en liten utfordring. Men det finner vi ganske fort ut. Men først må vi over brua. Ja, det ser ut til at jeg klarer å få stikke i noenlunde i bakken, så det er håp. Jeg må bruke litt makt da. Klokka akkurat rekker å blitt 4, og sola har gått ned. Men jeg har fått opp teltet. Bakken var heldigvis ikke så hard at jeg ikke klarte å få drive ned pluggene, så det var deilig. Og vinden har økt, så da var det bare å komme seg inn i teltet. Så nå skal jeg få pakka ut, gjort litt hjemmekoselig, og så få med noe varmt å drikke. Denne gangen har jeg husket på kakao. Det som er greit å ha en sånn tur som dette er også, er å begynne å øve seg på å ha på store handsker når man skal være ute om vinteren. Handsker eller votter er et must. Da har jeg fått pakka ut det meste, sovepose og blåst opp liggeunderlaget. Ja. Så nå gjenstår det egentlig bare å få litt varmt å drikke, tenker jeg. Skal vi se. Det er minus 7 grader inne i teltet nå, så winter is coming.
Nå venter jeg på middagen skal bli klar, og da i mellomtiden koser jeg meg med en kopp kakao. Noe å varme fingra på. Det var jo en litt dum ting jeg hadde klart å prestere, da. Det var jo denne turen ble egentlig bestemt i all hast, så i går kveld satte jeg en powerbank til å lade. Men jeg har 2 like. Og selvsagt klarte jeg å forveksle de 2, sånn at jeg tok med meg den tomme og lot den powerbanken som var fullada ligge hjemme. Skal vi se om middagen klar. Den var varm i hvert fall. Så det var bra. Litt for varm. Så den isolasjonsposen fungerer veldig bra. Heldigvis har vinden løya bitte litt også, så det er ikke så gærlig. Som det var i stad. Når jeg satte opp teltet, da blåste det skikkelig, altså. God morgen. Det har vært en lang natt på Langsua-fjellet her. Jeg blåste av 10 timer jeg like gjerne, så det var ikke dumt. Så nå har jeg fortsatt litt varm kaffe. Men det er ikke så lenge, så må drikke fort. Det er sånn, man glemmer mellom hver sesong alt det rimet på innsida av teltet. Når jeg hadde dratt opp innerteltet, men jeg hadde liksom en åpning igjen øverst. Men det blir kondens på innsida uansett, altså. Kommer ikke unna det. Så er det alltid litt kaldt på fingrene, da. Sånn er det. Etter man begynner å bevege seg. Det har egentlig vært relativt vindstille, men akkurat nå begynner det å plukke seg opp bitte litt. Kjenner det kommer litt mer driv rett inn teltet, som må blåse sånn sørøst fra. Så jeg ligger rett i nord-sør-retning faktisk med teltet. Siden det blåste nordavind i går kveld. Men jeg tenkte jeg skulle prøve meg litt østover. Jeg skal kikke litt på kartet etterpå. Men komme meg litt lenger østover. Så se hva jeg finner der i dag.
Da er jeg klar for turen videre. Så nå skal jeg gå over Marstenhøgda, mener jeg det het, over i Langsudalen. Så prøver jeg å gjøre en sånn liten runde, så får jeg se hvordan det er. Det har blitt litt sånn sørvestlig vind igjen. Så heldigvis har jeg foreløpig da, når jeg begynner å gå, har jeg vind i ryggen. Det er jo noen minusgrader, så jeg ble vant med alt utstyret på, men akkurat nå begynner tæra å bli litt kalde, så det er på tide å bevege seg. Der var jaggu en reinflokk som gikk forbi borti lia her. Jeg visste ikke at det var rein oppe i fjellene her. Det var stilig. Nei, men jeg skal ikke forstyrre dem. I hvert fall prøve. Da er jeg kommet ned til Langsudalen, så nå har jeg kommet meg ned fra høyden. Tenkte jeg skulle følge egentlig. Jeg ser reinen har gått her, så jeg tenkte da kan jeg følge sporet deres innover dalen. Jeg skal gå rett sørover nå, så håper ikke jeg får for mye motvind, for da blir det litt kjølig.
Jaggu kom jeg ikke over plankebu nummer 1. Den, jeg hadde sett den på kartet, men ja, så jeg tenkte jeg kan stikke bortom, og så, for nå har klokka blitt 2:50, så jeg langt over lunsjtider. Så tenkte jeg skal I hvert fall ta lunsj her inne, men de sengene her så jo ganske gode ut, da, så kanskje jeg overnatter her inne I natt. Det litt fristende. Her har de jo ovn og gasskomfyr og bitte litt ved det her også, så kanskje tillater meg å fyre opp I ovnen. Da var speilegga klare til å fortæres. Jeg tror det blir middag dette her, for nå klokka 4. Men nå var jeg sulten, altså. Alt for lenge siden frokost. Fått litt lunk I ovnen nå. Det luksus. Selv om jeg sov veldig godt I telt I natt, altså, det var helt nydelig. Nei, jeg må ha et speilegg til.
Det har klokka blitt litt over 7:30, og jeg har egentlig bare ligget og slappet av. Jeg har lest i hytteboka, og så har jeg også lest litt i Peder W. Cappelen, Alene med vidda. Det er alltid inspirerende å lese bøker av folk som har tilbrakt tid på Hardangervidda. Så den her er inget unntak. Det var spennende å se reinsdyra i dag, altså. Jeg har ikke sett dem så nære før. Jeg har sett dem kun en gang før innenfor Solheimsstuen. Men det slo meg ikke en tanke at jeg skulle møte på reinsdyr her oppe i Langsua. Hørte til og med dem snøfta og grunta. Men det var i hvert fall deilig å få hogg litt ved, da. Veden varmer jo mer enn en gang. Så jeg fylte opp vedkassa. Bare fyrer noen sånne småpinner. Nå skal jeg bare fortsette å lese ferdig boka, og så blir det vel tidlig kvelden i dag også. Så får vi se hva morgendagen bringer. God natt. God morgen. Nå har jeg fått litt varme i ovnen, så nå det var kaldt. 9 minus ute. Så jeg tillater meg å fyre bitte litt på morgenkvisten. Nå som jeg har fått lunk, så skal jeg få i meg litt frokost. Så blir det å rydde ut etter meg. Jeg skal kappe opp litt mer ved, og så er det å begi seg tilbake til Storskag. Det er godt med litt varm frokost. Da vil jeg bare takke for meg her på Plankebua. Det har vært et nydelig opphold. Jeg har kostet ut etter meg. Jeg har fylt på nok ved i vedkassa. Så nå er det bare å komme seg ut i det fine været, og så skal jeg traske mot Storeskag.
Det er noen kalde blå ute, men det er bare deilig. Det er ikke noe merkbar vind foreløpig, så nå skal jeg bare nyte fjellet videre. I går fulgte jeg reinspora. I dag følger jeg harepus. Det er bratt oppover her. Da var jeg tilbake igjen på Storeskag. Det har vært en kjempefin tur. Men jeg skulle hatt med brodder. Det er glatt og isete i fjellet, så skulle jeg hatt med de kjettingbroddene som jeg har hjemme. Jeg tok en skikkelig sånn der Bambi på isen her, hvor det var rett før jeg flata ut, men heldigvis klarte jeg å holde meg på beina. Men det er fort gjort å klare å få en sånn kink i ryggen hvis man er uheldig. Åh. Sur nordavind i dag. Jeg så jo fortsatt noe regn som gikk nordover nord for Storeskag. Men som jeg leste i årsrapporten til fjellstyret her, så det er tamregn her inne, så det er vel det jeg så. Men allikevel det er morsomt å se regn. Det er ikke ofte jeg gjør, altså. Langsua har ikke skuffet. Det har vært både fint i telt og fint i hytte, så ta gjerne å utforske mer av det området her, altså. Og den forrige videoen min om han Eivind Fredløs, jeg må bare si tusen takk for all respons og alle de gode ordene dere har satt igjen på den filmen. Altså, det er kjempegøy. Alle de fine kommentarene. Det setter jeg kjempepris på. Og samtidig har dere også trykket abonner, sånn at jeg har over 2000 følgere, og det er helt utrolig. Det setter jeg kjempepris på, at så mange av dere har lyst til å følge meg. Nå ble jo dette mer en ren turfilm. Ikke noe spennende historier å by på annet enn meg selv, men jeg håper du har syntes filmen var verdt å se. Varene, trykk gjerne tommel opp, og har du ikke gjort det ennå, trykk abonner. Jeg setter pris på begge deler. Og da er det bare en ting å si. Vi ses på neste eventyr.